Klarer du å tatt av deg plasteret? Det falt av. Ja. Du vet. Og jeg har fått gnagsår. Jeg har fått gnagsår. Hvorfor det? Sier du gnagsår? Ja, hva sier du? Gnagsår. Ja, ok, men hva du? Tomen 1 og Tomen 2. Fuck you. Vi ser for deg en Wikipedia-artikkel som heter Oslo Rock. Ja, det ser for deg manual. Ja, bra. Men hva skal bildet være som illustrerer det på perfekt måte? Kunne det vært en ballettbørste, altså en dobørste? Fordi om Oslo Rocken er møkket, liksom? Altså, ikke skitten sånn at, at den ikke er velment eller ærlig. Og så med stive hvite børster som børsten? Stive hvite børster som børsten. Vi har jo brukt det bildet litt med debatt før. Det at vi er samfunnet til dobørster, da. Da staker opp. Norge er dassen, og så er vi i dobørsten. Hvis det kommer noen turister uten lyst fra, hvor skal de ikke det, da? Stovner. Det er kjedelig svar. Nei, men det var ikke gærent det. Nei, det var kjempebra.